vanskelig å huske. Vi har en consumer i en ende, og så har vi en bedrift, en business i den andre enden. Og egentlig kunne det være kalt computer to person, for det er det viktige, at her er det en person, og her er det en computer. Men det her heter BTC, derfor så bruker vi det. Alternativet er business to business, som er mye mer komplisert, og det er noe vi skal snakke om senere. Da har vi en server her, og vi har en server her. Og her er det business to business, for dette er en bedrift, og dette er en bedrift. Men det vi skal snakke om nå, det er altså det her. Her er det snakk om helt automatisk kommunikasjon. Hva kan vi tilby på nett? Jo, vi kan tilby alle symbolske tjenester. De kan gå 100% over nettet. Hvordan kan vi da kjøpe datautstyr og bøker og plater på nett? Jo, hvis du har en fysisk del, så vil bestillingen gå 100% automatisk, men så vil det være en fysisk operasjon til slutt, at noen pakker denne boken i en konvolutt og sender den til oss. Men vi skal først se på de tjenestene som kan gjøres 100% symbolsk, da alt kan gjøres på nett. Og et typisk nettavis vil være det. Og da er det tre modeller. Det ene er gratismodell, som er den som er mest brukt. Det andre er abonnement. Og så er det også betaling per side. Den modellen som ser ut til å bli brukt nå, det er en kombinasjon av gratis og abonnement. Gratis, enten får du tilbud av noe, men skal du alt må du betale, eller så er det tilbud hvis du vil se på mye, så må du betale. Eller så kan det være at hvis du betaler, slipper du reklame. Så det er mange modeller, men man innser at i en verden der mye er gratis, vi skal snakke litt mer om det her, så må du på en måte begynne med gratis, og så må du gå over til abonnement. Og et veldig godt eksempel er Spotify. Spotify er gratis å bruke. Hvorfor må det være gratis? Jo, for alternativet piratkopiering er gratis. Og så betaler du et lite abonnementsbeløp for å få tilgang til alt og høyere grad av tjenester og slippe reklame. Så Spotify er et godt eksempel på det her. For inntil nå så er det vist seg vanskelig å tjene penger på å tilby informasjon. Og de fleste nettaviser er fortsatt gratis, men vi har altså Spotify-modell, vi har VG, og så har vi VG+. En del ting er da lukket bak et abonnement. New York Times gjør det på samme måten. Der er det omvendt, der får du lov også, altså litt av det samme, men du får lov å se på noen artikler, så og så mange artikler per måned, men går du over det antallet, så må du betale. Men VG har sagt at dette står for gratis, men dette her må du betale for. Vi må gjøre en del ting selv. Hvis du skal ha et avisabonnement på papir, så kommer avisen i postkassen. Du trenger ikke gjøre noe selv, men vi må altså ha internettilgang. I dag i Norge er bredbåndsstandarden. Og det er mange grunner til at du skal ha internettabonnement, så det er ikke sånn, nei, hvis jeg skal lese VG på nettavis, så må jeg kjøpe internettabonnement. Du har ofte internettabonnementet. Det er satt på som en default. ISDN er forsvunnet med mellomteknologi. Oppringssamband brukes en god del i andre land, fordi det er fryktelig billig. 17 kroner måneden i USA for eksempel for et telefonabonnement. Og da har du oppringt samband. Men du får jo elendig båndbredde da. Utstyr, du må ha PC, du må ha en router som kobler deg til nettet, mobiltelefon. Du må ha kompetanse om å bruke tid på det. Men som sagt, dette blir på en måte ikke noen begrensning i et rikt vestlig land, fordi at vi akkurat som vi tar strøm inn i huset, så har vi også bredbånd. Bruker må aktivere seg selv. Det er litt forskjellig fra andre medier. TV, avis, kino. Jo, selvfølgelig, du må skru på TV-en. Du må kjøpe avisen. Og du må gå på kino. Men når du først
får tak i det her, så kan du sette deg ned i godstolen og slappe av. Andre gjør alt. Men når du er på nett, så må du på en måte jobbe foran skjermen med å klikke på linker og følge linker. Det er selvfølgelig fordel at du får valgmuligheter. Du kan se på det du er interessert i. Og siden kan også personifiseres, siden de settes opp automatisk, så kan altså VG tenke seg å gi meg en versjon, og andre kan få en annen versjon. Med trykkfølsom skjerm så får vi kanskje litt annen opplevelse. Det er lettere å surfe på en trykkfølsom skjerm. Du blir litt mer tilbakelent enn du er når du jobber foran PC. Så her blir det litt nærmere det å lese en papiravis. Papiravisen blader om, i nettavisen gjør det sånn. Det er liten forskjell. Altså på et trykkfølsom skjerm så gjør det sånn, og det er liten forskjell. Ja. Og hva skal du aktivere brukeren? Vel, litt av ideen her er å stjele den ideen fra selvbetjeningsbutikker. Brød og melk innast, og på vei inn til det du skal ha, og det du må ha, det står på handlappen din, så hiver du en god del andre ting i kurven. Så de bruker noe, et behov, til å selge noe annet. Og sånn er det på nett også. Du er der for å lese VG, og så vil da de putte opp reklame for at du skal gjøre noe annet. Og det er klart at da blir det viktig at reklamen er relevant. Og som vi har snakket om før, på Google får du automatisk relevant reklame for du har gitt et søkeord. Og det fungerer utmerket hvis du er på jakt etter digitalkamera. Men for Vasa knekkebrød, så er ikke Google særlig egnet, for det er veldig få som går ut på Google og søker på knekkebrød. Og hvis du søker på digitalkamera for sponsor link for knekkebrød, nei, det går ikke an. Så Google er ikke spesielt god for Vasa, men det kan Facebook være. Så når folk flytter seg fra papiraviser til nettløsninger, så må jo reklamen flytte etter. Så Vasa har da mulighet til å snakke reklamen sin på Facebook, så det blir kanskje den muligheten de har. Og det er jo der businessmodellet for Facebook. Reklame for de tingene som kanskje Google ikke dekker. Ja, det å være til stede på web, vi skal si veldig lite om det. Det er forferdelig enkelt. Det er å lage hjemmesider for personer og organisasjoner. Lag formaliseringsnivå. Går det an? Ja. Og det er det viktige med BTC. Det står en person her. Denne personen kan tolke det som står på siden. For eksempel, hvis det er feil i HTML, og det er masse feil i HTML, hva gjør browseren? Ignorerer feilene. Hvis du setter på feil skrift og glemmer skrudd av, så vil feil skrift stå på en stund til neste overskrift, neste avsnitt, og så skrur browseren det av automatisk. Hvis du har en gammel browser, og du leser en side med en ny HTML, HTML5, så er det mange sånne tagger, som browserne ikke vil forstå, kan gjøre med de, ignorerer de. Det går bra, nesten alltid, fordi det står en person i andre enden som kan tolke det som kommer. Vi skal komme tilbake til business to business, og der vi snakker om to servere, så må vi forlange 100% nøyaktighet. For ellers kan det være at du sender 1000 ordrer i stedet for én, sant? Hvis de hadde rotet. Jeg skal ha ett eksemplar, artikkelnummer 123. Hvis det blir oppfattet 123 eksemplar artikkelnummer 1, så kan det ha store økonomiske konsekvenser. Så her må det være 100% korrekt. Og vi kan ta litt av sammenhengen. Hvis du skriver en e-post, så kan det være feil i e-posten, og likevel blir den forstått. Men skriver du et dataprogram, og det er feil i dataprogrammet, så nekter maskinen å kjøre deg, fordi at han ikke vet hva du mener. Ja. Så her kan du ut på nett kunne tilby veldig mye informasjon som er nyttig og lett å finne. Og det koster ingenting å ha disse websidene. Så det er svært billig og svært enkelt. Nå står det masse fordeler, og det står i boken, og det skal ikke vi diskutere her. Så for mange organisasjoner så blir websidene det blir det virtuelle ansikt mot omverden. Og for noen, min internettbank, er det det eneste ansiktet mot omverden.
Og ta bare flyselskap. Før hadde jo båten som da trafikerte Molde et eget kontor her i byen. Og eget kontor på flyplassen. For å selge billetter. Og nå har ikke de det. Hvorfor er du kjøper billettene på nett? Altså blir det på nett du møter flyselskapet. To steder. På nett og ombord i flyet. Ofte ikke på flyplassen, for der kan det være et eller annet bagasjehåndterings-innsjekkingsfirma som tar jobben. Og SAS er jo ferdig med å selge sin, de har sine egne bakketjenester, SAS Ground Handling, og nå er de ferdig med å selge det. Så det blir en tredjepart. Så du møter SAS på nett, og så møter du de ombord i flyet. Og sammen med Norwegian, i dag er det sånn, de bruker dette her Røros bagasjeservice, som jeg nå har skiftet navn til noe annet, så jeg glemt. Men du møter de på nettet, og så møter du ombord i flyet. Så da blir nettet veldig viktig for hva du ønsker å presentere firma. For Rema, det annerledes. Rema møter du i butikken, og så litt på nett. Men nett er ikke viktig for Rema. Jo mer detaljert informasjon du har på websiden, jo hyppigere vedlikehold nødvendig. Hvis du hadde informasjon om pris og lagerbeholdning, så må du oppdatere hele tiden. Og da er det veldig viktig når du har etablert en webside, at du også gir noen ansvar for å oppdatere Azure før websiden. Det er en spesiell far for mindre firma. Du har et lite firma, og så har du en som du kjenner sitt greie på HTML, så lager han en webside for deg. Og så glemmer du at du har websiden, og så blir ikke den oppdatert. Men det var kanskje mer et problem for 10 år siden enn i dag, for i dag er websiden viktig. Kanskje spesielt for små firmaer. For det er utrolig mange ting du kan gjøre. For eksempel, si du har to mekanikere som jobber på et bilverksted, og så vil folk bestille time for EU-kontroll og service og andre ting. Det er jo klart at hvis all den bestillingen kan gå på nett, så slipper de å legge fra seg skittenøkkelen, og så vaske seg på hendene, og så løpe inn på kontoret og ta telefonen. Så nettet blir også viktig for de små bedriftene. Hvordan kan vi forenkle vedlikeholdet? Jo, jeg gir svar med en gang. Jo, vi kan bruke gode verktøy på lagersiden. Vi kan selvfølgelig nøye oss med bare med generell informasjon, ikke ha pris eller lagerbeholdning og sånne ting. Da slipper vi å oppdatere hver dag, men løsningen er selvfølgelig å lage dynamiske sider. Sånn som vi så på i forrige forelesning, der data hentes fra databasene, og så presenteres det på nett, automatisk. Og da er det ingen som har laget en side som viser hvor mye du har igjen på lager. Den siden lages når du går inn, og da sjekker han hva som er på lager, og så lager han siden så du får helt nøyaktig tall. Priser hentes fra tabeller, og så videre. Så de aller fleste sider i dag er dynamiske. Og det lille bilverkstedet, de vil så hente data om ledige timer fra sin database, og så viser det på nett. Og bilverkstedet er et eksempel, et annet eksempel er legekontor, som nå i større og større grad går over til SMS-bestilling. Så litt av det samme. Litt primitivt egentlig, altså det er klart en forbedring i forhold til sånn som det var før, at du måtte ringe en evighet for å bestille time, så du fikk om 3-4 uker. Så kan du nå sende sms'er for time i morgen. Men det er jo rart ikke å ha et nettbasert system, så du fikk velge. Altså, du går inn, og så ser du hvilken ledige timer det er i morgen, og så velger du en tid. Det hadde jo vært mer rimelig. Nå får du en tid som kanskje ikke passer deg helt. Det er jo enkelt for legekontoret, da. Det er det, for de bare fordeler pasienten utover, så kan du sikkert sende en ny sms hvis du ikke likte timene, så tar de 5 kroner per sms, så tjener de bare penger på det. Men nei, det er litt rart at du ikke får lov å gå inn og så klikke på det du vil ha. Men det er en enkel løsning. Produktinformasjon på nett. Du må ha en formalisering. Vanligvis så bruker du navn på artikkel og et artikkelnummer. Så må du ha egenskaper. Presentere det her. Du må ha søkemuligheter og kategorisering. Og alt det her ser vi på nettsider som MPX og Komplett og alle de der. Og tok jeg eksempel på formalisering. En som selger biler, modell, år og pris. Eiendom, hvor det er henne, størrelse, type, pris. Sant? Det kan være leilighet, kategori og leilighet, enebolig og så videre. Flybestilling. Da har du koder for flyplasser, koder for flight,
dato, tid, priskategori, bokhandel på nett, forfatter, tittel, ISBN, kategori av bok, og så videre. Så alle har sine formaliseringskriterier, og det her bruker du når du søker på det du skal ha på nett. Det funker veldig bra. Så har vi del nye muligheter. Vi kan teste ordboken som selges på nett. Du kan legge inn, velge skrive et ord og se hva som du får ut. Du kan legge inn review av bøker. Det begynner å bli viktig at kundene selv kan fortelle. Og så kan du gjøre sånne ting som Amazon, som sier at kunder som kjøpte denne boken, kjøpte også denne. Sånn, så kan du se om det er en kobling. Du kan vise hotellet på kartet. Du kan gi en dynamisk kjøranvisning. Du kan vise bilder av leiligheten, sånn som Finn gjør, legger ved takst og andre dokumenter. Vise innhold av bøker, last ned bøker, utdrag av musikk osv. Så alt kan ligge på nett. Bare det her med håndbøker, for eksempel. I gamle dager så fikk du en haug med håndbøker på alle verdens språk når du kjøpte en annen dings. I dag så får du, bare en periode fikk med en CD med alle håndbøkene på, og nå får du nesten bare en sånn web-referanse. Kanskje litt dumt hvis det, du kjøper datamaskin. Du får ikke håndboken før du kommer på nett. Men for alle andre ting så er det jo greit at håndbøken ligger på nett. Og før måtte du ta vare på de tingene, nå kan du hive de. Jeg hadde en sånn Nokia 3010, en sånn gammel Nokia. Gå på nett, håndboken ligger der. Ja. Masse fordeler, det står i boken, så vi hopper over det. Salg fra arkivet, har vi snakket om det. Avisartikler, vitenskapelige artikler, databaser, kreditvurdering. Dette her har vært det inntil nå, så har fått en viss omfang. Alt vært vurdert som en stor mulighet med IT, men aldri slått helt igjennom. Unntaket har vært vitenskapelige artikler, databaser. Vi må betale mange hundre tusen kroner for å få tilgang til noen av de databasene. Og det gjør at Høgskolen Molde har et ganske begrenset elektronisk bibliotek. I Bergen har de et veldig godt elektronisk bibliotek, men det koster veldig mange penger, mange millioner hvert år. Det her trues nå med sånn open access. Så ideen er, før for å få utgitt en artikkel, så sitter vitenskapelige ansatte på universitet og høyskoler og skriver artikler, så blir vurdert av andre vitenskapelige ansatte ved høyskoler og universiteter. Hvis han blir god, eller når han blir god, du får en del tilbakemeldinger så du skal fikse på ting, så tar de den inn og trykker den i et papirtidsskrift. Det var den gamle modellen. Og det papirtidsskriftet hadde en makstykkelse, si 100 sider, så der ble det etter hvert for de mest populære tidsskriftene veldig vanskelig å komme inn, så de fikk et høyt kvalitetsnivå. Og så det her tidsskriftene måtte jo da trykkes og utgis, så de måtte ha en redaktør, og så måtte de ordne med den vurderingsprosessen artikler, så det var et forlag som gjorde den jobben. Og de forlagene som eier de kjente tidsskriftene, de tjener veldig mye penger. Tar du et tidsskrift som Brain Surgery, et viktig sånn tidsskrift innenfor sånn hjernekirurgi, så koster det 300 000 kroner å abonnere på det hvert år. Enten du har det på papir eller elektronisk. Men på en måte kan du si at det ikke er rare enn at du kan gå bort på Nille og kjøpe deg joggesko til 120 kroner, eller på Ergo eller et eller annet sånt, og så kan du gå bort til G-Sport og kjøpe deg joggesko til 1500 kroner. For det til 1500 er en merkevare. Og det, de dyre joggeskoene selger, det er merke og kvalitet. Du vet ingenting om kvaliteten på de billige, og det samme er disse tidsskriftene, de selger en kvalitet. Så du betaler for navnet. Nå har Open Access kommet inn, det betyr at du publiserer på nett. Det er fritt tilgjengelig for alle. Av og til må forfatteren betale. For å legge det inn, av og til betaler ingen. Det har vært tregt å komme i gang, vært mulig i 15 år, men likevel er det veldig få som publiserer Open Access, og det er fordi at vi vil gjerne publisere disse merkevaretidsskriftene. Det gir status. Det som skjer nå er at forskningsråd, spesielt i England, UK, forlanger at du publiserer Open Access. Og norsk forskningsråd begynner å tenke det samme. Det vil si, får du penger fra forskningsrådet, de som finansierer mesteparten av forskning, så må du publisere åpent. Så det kan da bli en trussel mot de som tjener penger. Brain surgery, de andre.
Det som kommer til å bli løsningen her, er at en del av de tidsskriftene som i dag er veldig dyre, kommer til å bli billigere. Og så blir det litt sånn som med Spotify. Ok, vi kan publisere gratis her, men så kan vi betale en del, og så publisere et litt mer anerkjent tidsskrift. En svakhet med å publisere på nett er at det er ingen sidebegrensning. Så det blir fristende å ta imot det meste. Og da går jo kvaliteten ned. Så det blir en sånn balansegang for tidsskriften her. Hvorfor vil ikke vi betale? Jo, det er billig å legge ut data, så webber blir betraktet som en gratis kilde. Og så er selvfølgelig problemet, la oss si at VG og Dagblad under hånden, de kan ikke offisielt, men under hånden blir enige om at nå skal vi ta betaling for nettsiden. Men hva gjør jeg da? Gå på NRK. Det finnes alltid en gratis mulighet. Derfor så tør ikke VG og Dagblad ta betaling. Men de tar betaling for litt, eller når du skal ha noe mer og bedre innhold, og VG Plus og hele greien. Så alle kan legge ut informasjon på web, og så er det spørsmålet å betale bare for rettigheter. Det blir et vanskelig spørsmål. Og også et problem av og til med å vurdere kvaliteten av det vi finner på web. Jeg har et eksempel her. New York Times tok $1 for en artikkel, men de har sluttet med den modellen nå, det var den gamle modellen. Ok, jeg jobber med et eller annet, og så finner jeg 50 artikler som virker interessante. Så jeg betaler $50, laster ned artiklet, finner ut egentlig bare 5 som er verd å lese. For du får ikke lov å lese de først og så betale, du må ta de på tittel og en liten ingress. Når du leser de, ser på de litt nærmere, siden du har 5 interesse, og så viser det seg at etter til syvende og sist, så er det bare en av de artiklene du da bruker i det du holder på å skrive. Og da har du en kostnad her, $50 for rettighetene, du må nedlaste de 50 artiklene, du må skanne 50, du leser 5, og du studerer en som du bruker. Og da har du egentlig betalt alt dette for en artikkel. Men den modellen de har nå, så de har nok funnet ut bedre, det er som sagt at du går inn på New York Times, akkurat som på VG, så noe er gratis, og så etter hvert, hvis du bruker det mye, så må du betale. Men betalingen er såpass billig, at folk tenker, ok, det er peanuts. Men hvis veldig mange tenker dette er peanuts, jeg tror de har noe sånn som 600 000 betalte abonnenter nå, så 600 000 ganger noen småpenger blir store penger. Sånn er det de tenker. Og igjen, mye av det her får du gratis andre steder, men du betaler altså for kvaliteten. For innsikten og forståelsen og de gode journalistene. Pornografi, masse muligheter på web. Til nå, et av de få eksempler, der de har klart å selge noe symbol til vanlige folk mot betaling, men nå er gratistilbudet her også i ferd med å knekke markedet. Det var lukrativt for 10 år siden, i dag er det ingen penger å hente her. Intranett. Det er nettet internt i en organisasjon, derfor ordet intra. Det her er mye å hente. Tenk på før. Ta reiseregulativet. Det er sånn svært regulativ der det står at du får 4,10 kroner for hver kilometer du kjører med egen bil, og 400 kroner nattelegg, og kostpengen i Bangladesh, sånn og sånn. Det står at det er reiseregulativet. Og før så ble det sendt ut ark, som høyskolen samlet inn i Perma, og som stod nede i resepsjonen. Så når jeg skulle ned dit for å se hvor mye det kostet for det oppholdet mitt i Hutt og Heiti, så måtte jeg ned dit, bladet der for frem nå. Nå ligger det her på nett. Det kan oppdateres jevnlig. Det er tilgjengelig for alle. Det er ingen som må sende ut noen art lenger. Ingen som holder orden på det. Det ligger bare på nett. Stor besparelse. Før holdt vi på med en liten bok, så er det et internt telefonliste på Høyskolen i Molde. Den nå borte ligger på nett. Før hadde jeg telefonbok for Møre og Romsdal i hylla mi på kontoret. Den er nå borte, sant? For alt ligger på nett. Og det er ikke engang høyskolen som organiserer det, sant? Telefonlisten er et eller annet som vi kjøper en tjeneste fra et firma som holder orden på en skikkelig telefonliste. Så veldig store muligheter her. Veldig effektiviserende. Og her har vi full kontroll, for det er internt i firma eller organisasjonen, så vi kan gjøre hva vi vil. Samme høyskole, sant? Nå er høyskole stort sett et sånn utadvendt nett. Vi har ikke så mye internett, men vi har litt. Styrepapirer og en del andre ting.
mye lettere å søke, for du kan utnytte det subspråket du har internt i en organisasjon, sant, om hva slags produkter du har, og så videre. Det kan være åpent tilgjengelig, som er høyskolens filosofi, eller kun internt, som en del bedrifter, som skiller det som presenteres utad, og det som presenteres innad. Og det kan være formalisert eller ikke formalisert. En del bedrifter bruker skjema for å formalisere. Ikke så mye e-post, men for eksempel møteinnkalling. Det går som en egen sånn, enten Lotus Note eller system, og så er det et formalisert melding som går til alle, og den meldingen blir da fanget opp av hver sin datamaskin og lagt inn i møteboken. Og da kan de sjekke for eksempel før de sender ut til møte at de fem personene skal være på møte, at de er ledige på den tidspunktet. Men det krever selvfølgelig at alle følger opp møteboken sin, og skal du være borte en dag må du legge det inn og så videre, slik at den blir oppdatert. Så her er det en god del ting å hente. Så kan du åpne deg mot kundene, et ord som brukes lite, men ideen er at du kan, altså det vi tenker her da, er at du har tre typer begrensninger da, kundegrupper. Du har internt, og da blir det intranett. Du har mot kunder, og det er det vi snakker om her, ekstranett. Og så er det mot alle, og det er det åpne nettet. Disse to kan være slått sammen, eller du kan bruke passord for å få inn den delen. Her er det ofte passord. Skal du se interne ting, så må du bruke passord. Så vår front da kan kalles å være et intranett på høyskolen. Ose Metall har jeg laget det systemet der for dem. Da kan Brunvoll logge inn, og så kan Brunvoll få vite hvordan det går med deres ordre. Og det kalles da ekstranett, for det er ikke hvem som helst som kan vise inn. Så Brunvoll har en versjon av nettet som det alle kan se, en mot kunder og en internt. Og så er det sånn postverket pakkesporing som kan sies å være intranett. Du logger ikke inn med passord, men du bruker den koden på pakken for å vite om pakken din. Så det, den pakkekoden er på en måte ditt passord og din identifikator. Amazon har ordresporing, så akkurat det samme. Du bruker ordnummer og taster inn for å vite hvordan det går med den ordren. Ok, her er viktig, typisk sånne ting som har vært i spør om til eksamen. Kundekommunikasjon. Du kan ha en e-postadresse. Fordelen med den er at den er enkel, og du kan sende hva som helst. Du kan ha et webskjema. Veldig mange har det. Da vil du da fylle ut dette skjemaet, da kan du si kategori og hva slags produkt og hva slags butikk det var du handlet i, og gi ros og ris og den typen ting. Også enkelt, fordelen er at det er litt mer kontroll, så de unngår en del spam. Har du e-post, så får du unngå en sånn søppelpost. Dette unngår du søppelpostet. Så har du automatiske svar. Aviser ved innsending av bidrag. Du sender en artikkel til Aftenposten eller Dagens Næringsliv eller hvem som helst. Så går det 2 sekunder, får du svar tilbake. Jeg tenkte, oi, de var kjapt med svaret. Men det er et standardsvar som sier at vi har mottatt din kronikk eller ditt debatt. Nei, og sånn og sånn er betingelsene. Og hvis ikke du godtar de, så vennlig gi oss beskjed. Veldig effektivt. Helt automatisk. Men selvfølgelig, da må du også ha en e-post der som heter kronikk@aftenposten.no eller debatt@aftenposten.no, så de vet hva du har sendt. Hvis du kjenner han som er debattredaktør i Aftenposten og sier, skriver til debatt@aftenposten.no, så ser du, hei Nils, Torvik tror han heter, sant? Hvordan går det? Så får du e-post tilbake og sier, vi har mottatt ditt bidrag, det vil bli vurdert i løpet av en uke, sant? Og så videre. Så alle mailer som kommer til den adressen får det svaret. Hold med det her er at du gir kunden alt det kunden skal ha, så lovverket forlanger kunden, eller skribenten skal ha, og du gjør det automatisk. Hvis jeg skal ha en sensor i det kurset her,
så må jeg fortelle den administrasjonen der nede at nå skal Kjell Ellingsen i Bodø være sensor, som for øvrig skal være sensor for det kurset her. Og så må de sende en kontrakt i to eksemplarer til Kjell Ellingsen i Bodø, og så må Kjell Ellingsen signere ett og returnere det tilbake hit. Det er selvfølgelig bare tull. Det jeg skulle sagt nede, jeg skulle ikke nevnt det for de engang. Jeg skulle sendt en mail til Kjell og så si at Kjell, kan du være sensor i det kurset? Og så her er webadressen. Og så går Kjell Ellingsen inn og så skriver navnet sitt og så sier han kursnavnet. Og så får han automatisk, når han sender inn den, så blir det registrert at han skal være sensor. Og så får han automatisk den kontrakten med betingelser. Og så står det, hvis ikke du har svart innen 2 dager, så regner vi med at du har akseptert det her. Hele automatisk. Men nå sitter de nede og skriver papir og tar ut på printer, fyller ut og sender konvolutter. Bare tull. Det der er måten du setter opp en enkel kontrakt i dag. Og en fordel i Norge, det er at vi er stort sett ærlige og redelige. Så når vi nå kommer med disse turbøkene mine på ledet dag, 4000 bøker, det er et par 100 000 kroner i utgift. Har vi noen kontrakt med trykkeriet? Nei. Vi har en e-post der vi har sagt vi skal ha 4000 eksemplarer av den boken vi har sendt inn på RTP. Vi har ikke kontrakter lenger. I veldig mange, selvfølgelig hvis du skal kjøpe en båt til 14 milliarder, så bør du helst ha en kontrakt. Men i veldig mange saker så går det her på e-post frem og tilbake. Kjapt og greit. Og når vi skal sende boken over, så har vi laget boken som PDF. Så går vi inn på deres webside, trykker på en sånn oversendingsknapp, så sendes boken inn, så får vi automatisk kvittering, boken er mottatt. Så ingen folk involvert, bortsett på vår side, at vi må liksom fylle ut dette skjemaet. I salgsøyemail kan du også gi automatiske svar. Det er en del som bedrifter som har det. Sier kunden, skriver inn og så sier du, denne der snøfresten han kjøpte i fjor og stoppet. Da bør vi helst ikke sende en reklame for ny. Men hvis kunden har problemer med den snøfresten han kjøpte for 10 år siden, så kan du automatisk sende en reklame. Den måten her kan gjøres på, det er den her. Det er at når du sender en melding til en bedrift, så kan du få datamaskinen til å analysere meldingen og foreslå svar. Og så viser du det her for saksbehandleren, som sier, ok, send det svaret her. Sånn. Det kan være, du spør banken, hvordan fyller jeg ut avtaleskiro? Og så har datamaskinen sagt, aha, avtaleskiro, og så har han en forklaring på hva du skal bruke avtaleskiro. Så kan saksbehandleren se, greit, send det her. Så han trykker bare send. Neste er det en som sier, jeg har problemer med avtaleskiro, jeg forsøker å gjøre sånn og sånn, og så virker ikke det. Da setter datamaskinen opp i standardsvar på hva avtaleskiro er, men saksbehandleren har innsett ikke akkurat det den kunde ber om. Han har et konkret problem. Da må saksbehandleren selv håndtere det der. Han kan selvfølgelig si, for øvrig kan du se mer om avtaleskiro under, sant? Så her kan du se manuelt, får du en helt annen mulighet. Og jeg ser for eksempel Scania-banken, jeg tror det var de som eksempel, den var DNB. De har sånn chattesenter, så kundene chatter, og chatter er veldig fint. Fordi at hvis jeg snakker med en saksbehandler på telefon og sier at jeg bruker 5 minutter på å si noe, da må saksbehandleren bruke 5 minutter også. Saksbehandleren kan ikke gjøre noe annet. Han kan bare betjene meg når jeg vil snakke telefon. Så hvis kunden er treg med å formulere seg, så må saksbehandleren bare vente. Men på chat kan kunden sitte og formulere seg. Noen skriver fort, noen skriver sakte, noen bruker en halvtime på å skrive spørsmål, andre bruker 2 minutter. Den halvtime, de 2 minutterne, da kan saksbehandleren gjøre noe annet. Og så kommer chattemeldingen, og så bør maskinen analysere den, og hvis det igjen lager standardsvar, og så må den saksbehandleren lese det her, og så enten fjerne standardsvaret, eller bare trykke send, og så videre. Så de sa de flinke folkene er klart til å betjene 5 kunder samtidig. 5 chattekanaler. Så de har egentlig en skjerm med 5 kolonner på, og det er kommunikasjonen med A, B, C, D, E. Og da er det kjempefordel at det er skriftlig, og derfor da kan du også, som sagt, du blir ikke avhengig av kundens måte å legge frem problemet på. Og når kunden skal formulere seg skriftlig, får han også formulert problemet bedre enn på telefon.
sånn at du retter opp og tilbake, og så sier du at sånn må jeg si det for at det skal være tydelig. Og så kan også datamaskinen analysere svarene, og der det er snakk om standardting, kan han gi standardsvar. Men hva vil du kalle chat for synkron telefon? Nei, det er et godt spørsmål. I praksis så er det, altså på en måte, det er både synkront og asynkront. Men det er ikke som telefon, at det er synkront innenfor sekunder, her er det synkront innenfor kanskje et minutt. Når du sender en trykker send, så vil du kanskje forvente svaret på 1-2 minutter. Så det er begge deler. Men altså, for saksbehandleren er det asynkront, for hun kan holde på med disse 5 chattekanalene. Hun ser bare at det sier pling, og så kommer det et merke på din, at nå har du kommet med denne nye meldingen. Men så gjør han seg ferdig med den holder på med, og så går han tilbake til deg, og så svarer han deg, og så går han bort dit igjen. Sant? Kontaktskjema. Fordelen er som sagt, du får med alle dataene. Av og til så er det her litt krøkket. For eksempel Rema ber om produktnummer og så videre. Det er ikke sikkert at du har en klage i forhold til produktnummer. Noen ganger har de tvungne felt som du ikke er relevant i forhold til den spørsmålet du har. Og da må jeg skrive et eller annet tull i det feltet. Sånn. Men navn, adresse, postnummer, sted, telefon, e-postadresse, den er selvfølgelig viktig. Da kan de svare deg. Jeg forstår ikke hvorfor de vil ha både telefon og e-postadresse. Og så gjerne både telefon og mobiltelefon. Det er noen som har det. Ja, et sted. En av dem var veldig god. Jeg husker ikke hvem det var nå, men de hadde telefon og så mobil. Så fylte jeg ut den og fikk beskjed om at telefonen må fylles ut. Så kopierte den inn der da. Dumt. Gammeldags. Men ikke det rart at de ber om, altså de ber om 3 ting her. Postadresse, telefon, e-postadresse. Jeg ville sagt en liten, ikke sånn rød stjerne må fylles ut, men jeg ville sagt at en av disse. Du må oppgi enten adresse, eller telefon, eller e-post. Adressefeltet, altså gateadresse, er jo et problem. Det er jo faktisk ikke alle passer, men nei. Nei, det er stadig problem med den. Det er også, riktig også et poeng. Det er mange som ikke har det, og da må du skrive et eller annet tull der, sant? Ja. Så skriver jeg huset, for eksempel, da, som er grenda jeg bor i, ja. Og så har jeg ikke noe husnummer, nei. Og så får jeg feilmelding på det også. Ja, nettopp. Så det er en annen sånn datamann som har laget det her, som tror at hele verden ser ut akkurat sånn som han hadde hjemme. For han har navn, adresse, postnummer på sted. Men sånn er så enkel ikke verden. Så det må være, ja. Og du løser det ved fleksibilitet. Sannsynligvis bør du ha stjerne på navn her, og ikke på noen av de, og stjerne på e-post. Det er altså problemet med kontaktskjema, at hadde du sendt en e-post til SAS, så ville jo de ha fått reply-adressen, sant? Men her må du inkludere den. Men fordelig, at hvis jeg skal sende e-post, så må jeg være på en maskin der jeg har en e-postkonto. Men det her kan jeg fylle ut hvor som helst i verden, sant? Så du slipper e-posten, det kan også være en fordel da. Og så det vi har gjort, vil jeg ikke ha stjerne på noen av de her, men så vil jeg trykke et send inn, så vil jeg sjekke at har vi fått en annen form for adresse. Og hvis ikke du har fylt ut, kanskje du skal forlange e-postadresse, ikke de andre. Men hvis du sier at henvendelsen gjelder billett, og så kan man gi en advarsel enn det, hvis vi skal sende billetter, det er viktig at du oppgir postadressen og sånne ting. Men så er det vedlegg, det er også viktig, for det kan være at du klager på en billett, eller ber om å få refundert en billett, eller et eller annet sånt, og så er du ved billetten. Så vedlegg er viktig. Fordelen er selvfølgelig at du har fått noen henvendelser her, så de kan rute deg til riktig person i sin organisasjon. Så kontaktskjema gir seg greit nok. Svakhetene. Fordelen er forenklet struktur. Automatisk formidlet til riktige saksbehandlinger ut fra emnet. Kan sende fra hvor som helst, og du unngår søppelpost. Dette skjemaet må håndtere vedlegg. Men så kan samme melding, for eksempel anbud, kan sendes til flere. Nå har vi funnet et trykkeri som gjør jobben så bra at vi gidder ikke spørre om anbud. Vi later som vi spør om anbud, men vi gjør ikke det. Vi sender bare til ett trykkeri. For prisen er omtrent det samme. Kanskje noen tusenlapper i forskjell. Men så vet vi at vi kommer til å bruke det uansett. Men før skal vi sende ut anbud.
så går jeg på listen og finner trykkeriet i Norge. Og noen har bare kontaktskjema. Men jeg har en ferdig e-post med vedlegg og alt. Og da bare for hvert trykkeri jeg finner, så bare legger jeg på e-posten i listen. Men det ene som, eller de som ikke hadde e-post, de hoppet det bare over. Jeg måtte selvfølgelig fylt ut et webskjema, og siden de ikke hadde vedlegg, så måtte jeg ta med all informasjonen fra det. Det var alt for stor jobb. Så det å ikke ha e-post kan være en kostnad. Kanskje begge deler, skjema og e-post, en god idé. Det er en sånn fare med sånn skjema hvis man sender vedleggene, at du kan bare skrive en sånn tullemailadresse, og så sender du et virus. Ja, du kan også sende et virus der også. Men problemet er at du må gjøre det manuelt. Mens hvis du har e-post, så er det sånne automatiske virusgenereringsprogram som du kommer inn, altså. Ja, vi klarer jo å håndtere det rimelig bra, da. Litt problem med sånn spam-e-post, at jeg på høyskole kan ha filtre, sant? Og jeg hiver veldig mye av det som kommer inn. Delvis er jo Uninettet filter før det kommer til meg, og delvis så filtrerer jeg. Jeg har blant annet sånn brukt en junk-mail i Outlook. Så nå fikk jeg to reklamer nå fra to firmaer, og da gir jeg beskjed begge to søppel, så neste gang det firmaet sender meg reklame, så går det rett i søppelposten min. Hvilket setter meg i det hele tatt. Kostnaden for meg med å kaste en viktig mail er liten null, eller veldig liten. Men kostnaden for SAS med å kaste en viktig mail kan være stor. Sant? Eller ta for eksempel, si et forsikringsselskap, du sender mail, jeg sier med dette opp forsikringen, bilforsikringen min fra sånn og sånn. Og så blir den forkastet, for den synes du søppelposter noe sånt. Og du kan være veldig smart hvis du vet at de kaster all post med disse ordene, så kan du legge inn ordene bakast i mailen din. Sånt. Og så blir den kastet, og så kjører du videre et år. Sånt. Og hvis du krasjer, så viser du til forsikringen. Hvis du ikke krasjer, og får krav til, den her sa jeg opp i fjor. Sånt. Så du på en måte, det kan være dyrt for selskapet å miste mailer. Så de må nok gå gjennom alt. Så jeg forstår litt at de forsøker å unngå mail. Dette er den modellen jeg vil anbefalt. Noen kundehenvendelser håndteres automatisk. Helst flest mulig. Hvorfor det? For det er gratis. Hvordan kan du få til det? Jo, du lar kunden logge inn på websiden din. Hvis jeg lurer på, hva slags begrensning har jeg på bilforsikringen min? Er det 16 000 eller er det fortsatt 12 000 kilometer? Du lurer på det. Før måtte du ringe og spørre. Du går inn på websiden, logger inn, så er det 12 000 kilometer. Ønsker du å endre til 16, du endrer der og da. Du gjør jobben selv. Det er når det første her satt opp, så er hver ny henvendelse kostnadsfritt for forsikringsselskapet. Så har vi der du spør selskapet tilbud på reiseforsikring. Og siden det står reiseforsikring i mail eller det skjema du sender inn, så kan datamaskinen sende opp et automatisk tilbud tilbake til deg. Men jeg vil gjerne at saksbehandleren ser på det før han sender det. Sånn, den går tilbake. Nå er det vi trenger manuell håndtering. Jo, det kan være når noen har brutt seg inn i huset ditt. Eller huset ditt er brent. Eller du har mistet bein i en ulykke. Da går ikke du på nett og sier jeg har mistet bein i en ulykke, så kommer det 4 millioner kroner i erstatning. Nei, da ringer du, og da er det kontakt, og da er det mer omstendelig. Så kunsten er, du må ha denne. Men de andre her, det vil være god service manuelt for alt. Men problemet når du manuelt for alt, så er ikke de har kapasitet til å ta henvendelsene dine. Så egentlig så forsøker du mest mulig automatisk, for det er gratis. Ganske mye semi-automatisk, for da får du kombinasjon av automatikk og fleksibilitet. Og så minst mulig som monteres manuelt. Så det er et prisspørsmål her. NAV skrev på sin webside sist jeg var inne og så. Vi får mer enn 5000 telefoner hver dag. Det gjorde de som et skryt. Jeg mener det var en tragedie. Hvis jeg hadde vært leder for web, så sier jeg at det tallet skal ned i 5. Da skal vi begynne å skryte. Sånn. Av våre de 5000 henvendelser vi får hver dag, så vil 4980 gå automatisk via vår webside. Hva oppnår du da? Jo, da oppnår at da kan saksbehandleren bruke tiden sin til de virkelig vanskelige tingene, det som datamaskinen ikke kan ta seg av.
Du går til NAV for å beregne et barnebidrag. Et barnebidrag kan beregnes helt automatisk, akkurat som Skandiabanken kan beregne hva slags lån du kan få på en leilighet automatisk ut fra de dataene som ligger. Så kan barnebidrag, for det skal beregnes ut fra barnealders, mors inntekt, fars inntekt. Mors inntekt og fars inntekt, det er det skattbare inntekten som ligger i et datasystem. Sant? Barnets personnummer har du alder. Så barnebidrag kan beregnes automatisk. Så det, og det bruker NAV 3 måneder for å beregne. Og det er fordi at de bruker saksbehandlerne til de feile tingene. Så har du en bedrift, mest mulig automatisk, noe her, minst mulig manuelt. For det koster penger. Men du må ha alle. Altså, ikke alle bedrifter, men de fleste bedrifter må ha alle. Tar du en nettbutikk, bestilling, automatisk, mailhenvendelser, sånn skjebehenvendelser, semi-automatisk, antar jeg, og så reklamasjoner. Kan delvis gå automatisk, men delvis går det manuelt. Ja. Så du forstår at kunden har forskjellige behov, forskjellige kompetanser. Du tilbyr alle løsningene, men presser på for å få kunden over til det som er billigst. Det kan jo være sånn, hvis noen gjør det, sant? Du ringer inn, og så sier de dessverre vi har kø, ventetiden er beregnet til hver 12 minutter, NB, du kan gå på vår webside, bla bla bla, og få svar på sånn og sånn og sånn. Så kan du tenke deg noen kunder, i stedet for å da vente 12 minutter, så legger de på røret, og så går de på websiden, så logger de inn på data der. Men det gjelder at du har gode websider selvfølgelig, og at kunden har fått passord og muligheter til å gå inn og sjekke tingene sine. Ja, så er det en del sånne kundetilpassninger, tegn din egen jakke, sant, din egen t-skjorte. Du kan være du selv skal bestemme teksten på t-skjorten. No problem, for de har maskiner som gjør det automatisk. Finn riktig maling til huset. Jotun har et sånt system. Du tar et bilde av huset ditt, og så kan du legge på maling. Et problem her, det er ikke sikkert fargene på dataskjermen din er like fargene i virkeligheten. Og det er ofte et problem at når de lager sånne kataloger, møbelkataloger, så er det vanskelig å få frem helt riktig farge, og da har de sånne trykkerieksperter, blant annet en som bor ute i Battenfjorden. Og de sier at vanlige folk kan skjelne 10.000 forskjellige farger, men de ekspertene kan skjelne noen par 100.000 forskjellige farger. Så de hjelper trykkeriene med tune maskinene sine, for at den blå sofaen skal se akkurat ut sånn i katalogens virkeligheten. Det er klart at den muligheten har ikke du på nett. Og det kan hende du synes den blå fargen på den IKEA-sofaen er fin, og du sier bestill, og så kommer den og ser en annen nyanse. Og små forskjeller i nyanser kan bli store effekter i rommet, sant? Ja, belysning også, sant? Og derfor går det ofte når du skal kjøpe ting som sofa, så vil du gjerne være i møbelbutikken når det er godt lys og dagslys inn og sånne ting, sant? Og så går du rundt og lurer på hva den blå fargen vil passe hjemme. Så det, man må være litt forsiktig med sånne ting på nett. Du må i hvert fall ha klare sånne disclaimer, sant? NB fargene kan være annerledes i virkeligheten. Beskriv din personlige forsikringspakke. Mulig. Reiseruter. Noe av dette kan bli litt for komplekst for den vanlige bruker. Og ofte må du installere plug-in og sånne ting. Og jeg hadde en del eksempler her, og mange av de forsvinner etter hvert. Den kunne du spesifisere Honda-bilen, se den fra alle mulige vinkler. Men du måtte laste inn en plug-in, og så viser det nesten ingen som gjør det. De tar risk, de er redde for virus og at det blir problemer, og så ofte så virker ikke den plug-in på din maskin. Romsdal i 3D, vi skal ta den før pause. Det er noe som heter Romsdal.com. Og de har gjort mye fornuftig. De har merket en del turer. Det står en del skilt rundt omkring. Kjempefint. Men så har de hatt en 3D-variant her. Veldig avansert. Nå endrer de siden hver gang. Skal vi se. Hvis vi går på fotturer. Det står ikke jeg, den velger en gang til da, alle områder, trådstigen, finn. Virker denne siden her? Det står øverst til høyre hjørne, det er Romsdal 3D, under andre søkord, krysset.
Altså, jeg søkte nå her på fottur, tolvstigen, Finn. Ikke det samme siden jeg hadde i sted? Nei, jeg tror ikke det virker der. Ja, jeg tok det der også. Får ikke samme siden, nei. Spennende vær. Romsdal i 3D, den var det vi ville ha. Nei, det er ingenting som virker her. Ok, det jeg ville vise da, det er at Romsdal i 3D, da har de en ganske avansert sånn 3D-beskrivelse av Romsdal. Og du kan, hvis det hadde virket, så kunne du kjørt for eksempel fra Stigrøra til Store Trollten, så kan du få se det her i 3D med turen tegnet inn. Veldig avansert. Men det er bare to problem. Det ene problemet er at du vil aldri se ruten i sånn 3D-perspektiv. Altså det er tatt høyt der oppe. Du flyr ikke opp i luften. Du går ned på bakken og ser et helt annet perspektiv. Og det andre er at du kan ikke ta det med deg på tur. Så det er mye bedre å ha sånn som UT og andre har, eller turbokforlaget. At du kan printe ut en turbeskrivelse, ta med i lommen, så forteller det hva huset går. Så her satser de på en veldig avansert løsning, og den blir så avansert at den ikke virker. Men det er mulig at hele greien her er... Ah ja, de har helt til 29.8. Så det er veldig godt at den ikke virker i det hele tatt. Det er ingenting som virker her. Hva? Det ser ut som den virker hos meg. Virker den hos deg? Nei, men det her er sånn overkill, følte jeg. Altså, det er gjort alt for avansert, alt for vanskelig. Og det gjør selvfølgelig at nettsiden ofte ikke virker på veldig mange typer maskiner. Det kan være et oppsett på høyskole som gjør at den ikke virker her. Fikk du den til å virke? Gjør han det? Ja. Så når du kommer inn på 3D, så kommer du ikke opp noe. Nei, nettopp. Nei, det er akkurat det at hvis siden dine blir for smarte, så virker ikke de på mange nettlesere. De virker ikke på mobiltelefon, de virker ikke på nettbrett. Den min IBE 110-side er så primitiv at den virker overalt. Så du må hele tiden tenke på hva er det du er ute etter? Er du ute etter å lage noe veldig avansert, som ikke virker på mange maskiner, eller utlager noe enkelt som virker overalt. Og du må forsøke å balansere. Men når du lager ting så komplisert at det ikke virker, det er et stort problem. Men har virket bedre før, i hvert fall kommet i gang på den da. Så det er den fare man kan gjøre i flotte bilder her, det er fin side, men når det er veldig mye sånne X-er, så er jo ikke akkurat det så veldig tiltale. Og når ikke noen av menyene er noe som helst virker, nei, det får ingenting. Uansett hva jeg trykker på de her, så får jeg tilbake samme siden. Ja. Så pass dere på en felle her. Jeg tror den her er nå borte vekk. Nei, du kan jo. Ja da, her er et annet eksempel på når man ser ting. Skal vi se, vi skal ha sub. Vi skal ha den. Så skal vi den. Nå skal vi ha automatgear. Og så next select colors. Vi skal ha den. Market them in. Accessories. Så han legger på jeg fikk jo spoileren bak, sant? Ja, vi kan se ups, back vi kan se en bakningfra, vet du jeg mistet den ikke frem og tilbake, mistet jeg spoileren min, der kom den på yes. Summary.
Ja. Så du ser at du kan tilpasse disse dine. Det er ikke å bygge sin egen bil. Jeg kan ikke si at den skal være 20 cm bredere og en halv meter lengre. Eller litt høyere. Det er bare, jeg snakker en del detaljer, altså farge og en del andre ting da. Og så sier han, some selected accessories may not appear on configured vehicle image, så de har påbehold her, så burde de sagt noe med fargen ikke nøyaktig lik. Men det er altså en litt fleksibel løsning. Før hadde de enda mer fleksibel, da kunne du se på denne her roteren i den veien og den veien. Du kunne sette den opp ned for å se den under og sånne ting. Men da måtte de ha en plug-in, så det kuttet de ut. Nettopp fordi de oppdaget at det var veldig mange som ikke brukte det. Og så virket det ikke. Ja, den har de. De har, skal vi se, hvor fant du den? Ja, de har en sånn 360, men den trenger ikke de pluggen for. Vi ser. Ja, nei, du kunne rotere den 360 grader, men den første var helt fleksibel da, men jeg tror de oppdaget at det var for komplisert. Ja, nå har de vist bare front rear nå. Nei, du får ikke gjøre noe annet. Det er mye enklere. Enkelt for brukeren, enkelt for de. Denne der roterer alle veier. Det var veldig komplisert å få det styre musen. Vanskelig software, vanskelig for brukeren. Mange, virkelig ikke på mange maskiner. Denne virker på alle. Jeg skulle så på en Opel en gang. Og de hadde et flott sånn webside med mye animasjon og sånne ting, men de ble ikke kvitt animasjonen. Så de måtte kjøre den da, det tok noen minutter. Og så sa jeg til han forhandler borte, du, jeg skulle se hvor mange airbagger den Opel hadde. Og det fikk jeg ikke svar på, men jeg fikk alltid det tullet. Og så sa han, hvor mange ganger har ikke vi sagt det til Opel Norge? Nå er det tullet borte. Så igjen, altså, problemet er min webside. Det kan være at brukeren kommer inn for første gang og ønsker å se bil, sant? Volvoen eller Hondaen eller Opel eller hva det er. Men det kan være at brukeren kommer inn på den websiden for tiende gang. Og nå er det jo en liten detalj han skal finne ut. Hva var det? Nå er det postnummeret til den forhandleren. Og da vil ikke du gå gjennom alt det dillet. Så websiden må være effektiv. Samtidig må du få lov å vise bilder. Men det ideelle er å ha noen fine bilder her, og så en meny her borte. Så viser du menyen først. Og så kan du velge kontaktliste, eller dealer, eller butikk, eller hva det er. Og så hopper han videre, nesten før han får vist det som står her. Så det en webside er både en reklameboskyre og et brukergrensesnitt, men det er kanskje mest et brukergrensesnitt. Og det forsøkte jeg for å si til Hurtigruten nå, det er greit med fine bilder, jeg vet dere om å ha det, men bygg en webside som er et godt brukergrensesnitt, og så legg på bildene etterpå. Men Hurtigruten er omvendt, de har en webside som er en reklameboskyre, så det er nesten umulig å finne frem i det brukergrensesnittet. Da har jeg holdt på lenge, da tar vi pause til kvart til halv, og så skal vi gå på neste kapittel i neste time. Det her skal vi bruke veldig liten tid på da. Ja, vi kan stoppe det der. Kamerat. Det var det.